Ein vittnesbyrður um eina uppliving við halli andan í kvöld. Eg var hjá foreldrum til nóttra. Pappi mitt í 70 og hann diabetikar. Og hann móa tíki blóðprófa og sprauta sig og sort öllan egg. Ta móan enn, men hann finnst okkurt sum lattur hann finnst okkurt undir armen sum hann skannar við telefonene. Så heldur hann stúir á tölun undir vost. Kostu vorir. Og jeg vet ikke, så gremer han seg om til at han slipper ikke inn av det til at til lukker han ute til han skal logge inn til han til løgn i år. Og han sier at han heier det her ved hånden av korsgjene til hver ene papyrer. Og han sitter så her, bekymrer over her, og løyter, og løyter, og løyter, kjøkken papyrer, og helt seg, du vet, vant han for å finne dem. Han så negv, forskjellig aviser, og forskjellig, han finner det ikke. Så, og i munnen hjertet, sendet upp til Herran. Innan tanna, Herre hjälp, Herre tog vårt. Och bojna vi en suttje i fina sjön. En suttje i en luttla svarta levermapp. Men suttje pappa vi kvart hittje i. Men det är inte en levermappa vi läser papyr om. Det är en levermappa som han skriver i forskjellig tölesort. Så spyr han hvordan vi har svart å leve mappene. Ja, han er hukt i her fløyre ferier. Han er hukt i her fløyre ferier, han blir av fløyre for tjøkken, det er ikke her. Men så teker han henne, frematter og åpner, og hikker nyr her. Og smøylest og færst av eier. Her er det, sier han. Han åpner bare mappene her, og så eierne fotel og bøynt nyr og løgn i året som han skulle skrive, og i færtefonene fyrer etter til en skannar, enn den appen skulle rygge, som skannar under armen til honom, så at han har skilet tølene. Når jeg hadde fortelle der for at illustrere det, vise der til i praksis, at Herren tja, han akkurat i midtelen, han tja sunn og falske, ta i vidt av bruk, ta i vidt av tørv, og ta i vidt avkattle han, allukka som, han så nær, og han brukar sig om okkur. Og sjálft annað svona innan tanna bön, han sverrar. Og vi fóa kannski ekki allt í þessum við innsjókun. Men bæra þetta hér að merkja og sudja þeir. Og så er det slik pregg som at det fire tog at Herren akkurat i midtelen. Og så døyre bare det Det er jo fætlig døyre bare. Hans er nærvære, hans er omsorgen. Etter han vil ta ved å gjøre, og ta så kjøtt som han, og kaller han, og ber han om hjelp, så han her. Halleluja. Så jeg vil bare prøve sånn og gjøre henne. Amen.